Ja, nå er det en ny tremil om søndagen, og dit skal jeg selvfølgelig, og vi har mange bra løpere. Norsk, største norske er nok en Petter, men vi har også de tre andre som kan gjøre det veldig bra. Så jeg sier heia Norge! I 1966 VM i Holmenkollen så tog jeg tre gullmedaljer. 30 kilometer vart fiasko, og spørsmålet er, hva nummer ble jeg der? Etter VM i 66 så var jeg med på kanskje mye rart. Jeg sang blant annet inn i gramofonplate. Og spørsmålet er, hva hette den plate jeg sang inn, og hvor mye ble den solgt i eksemplarer?